Når du skal svare på en invitasjon, så det særlig 3 ting som viktige å tenke på. Nummer 1. Du må skrive tydelig om du kommer eller ikke. Og 2. Du må være vennlig og høflig. Og så det en tredje ting, men den kommer vi tilbake til. Uansett, både jeg og norske venner av meg har opplevd å få svar på invitasjoner som hverken tydelige eller særlig vennlige. Men heldigvis skal jeg gi deg noen enkle tips i dag som kommer til å hjelpe deg neste gang du skal svare på en invitasjon. Men først må jeg si en ting. Når jeg får et svar på norsk fra en som ikke så god i norsk, så jeg først og fremst veldig glad for at personen svarer på norsk. Selv om teksten kanskje ikke så godt skrevet. Selv om den kanskje ikke virker så høflig, så tenker jeg ikke at personen uhøflig. Jeg vet at mange synes det vanskelig å skrive på norsk, og jeg tenker at det aller viktigste at de prøver. Som sagt, så det veldig viktig i et sånt svar at den som leser teksten forstår om du eller dere kommer eller ikke. Her et eksempel på et svar der det ikke så tydelig. Si at barnet ditt Lukas invitert i bursdag søndag klokka 13. Om du svarer «Tusen takk for invitasjon. Lukas skal spille fotballkamp. Hilsen Peter». Så det faktisk ikke så lett å forstå om du kommer eller ikke. Jeg tror det betyr at Lukas ikke kommer, men jeg ikke helt sikker. Så denne kan absolutt bli tydeligere. Jeg tror egentlig ikke det så vanskelig, men jeg har faktisk opplevd å få svar der jeg ikke helt sikker på om personen kommer eller ikke. Vi skal se på denne teksten senere, men nå det på tide å se på noen gode svar. La oss nå se på et helt svar som både tydelig og vennlig. Hei, tusen takk for invitasjon. Lukas kommer veldig gjerne i bursdagen. Vennlig hilsen Peter. Så enkelt det egentlig. Denne blir vennlig og høflig ved at vi takker for invitasjonen. Og så sier vi veldig gjerne. Det betyr jo at man har veldig lyst til å komme. Og så avslutter vi med vennlig hilsen for å prøve å vise enda litt mer varme. Noen skriver MVH, som da en forkortelse for med vennlig hilsen, men jeg vil ikke anbefale det. Jeg synes ikke forkortelsen MVH veldig hyggelig, egentlig. Da det bedre å bare skrive hilsen, eller bare signere med navnet sitt. Og så selvfølgelig svaret klart og tydelig. Vi skriver rett ut at Lukas kommer i bursdagen. Dette kan ikke misforstås. Hvis vi skulle ha takket nei til denne invitasjonen, så kunne svaret ha sett slik ut. Hei, tusen takk for invitasjonen.
Lukas skal spille fotballkamp den dagen, så vi har dessverre ikke mulighet til å komme. Håper det blir en fin feiring. Vennlig hilsen, Peter. Når man avslår en invitasjon, så er det vanlig å gi en liten begrunnelse til hvorfor man ikke kan. Du trenger ikke å skrive veldig detaljert, og hvis du ikke vil forklare hva dere skal, så skriv i hvert fall «Vi har lagt planer allerede, så det passer dessverre ikke». Det viktigste er at du ikke bare skriver «Vi kommer ikke», for det kan virke litt kaldt og uhøflig. Uansett, en tekst som dette er vennlig, fordi vi bruker ord som «dessverre», som viser at vi synes det er litt synd at det ikke passer, og dessuten avslutter vi med å ønske dem en fin feiring. Legg merke til setningen «Håper det blir en fin feiring». Det er en setning uten subjekt. Sånne setninger er egentlig veldig vanlig i korte svar, i litt sånn vanlig dagligdags kommunikasjon. Her kommer noen flere eksempler. Hyggelig å bli invitert. Håper det blir en fin feiring. Supert at vi endelig har fått i gang sosiale aktiviteter på kontoret, og så videre. Uansett, tilbake til denne teksten. Den er helt klar også. Det står «Vi har dessverre ikke mulighet til å komme». Da har vi sett på hvordan vi kan takke både ja og nei til en invitasjon. Men det er en ting til som er viktig. Les invitasjonen grundig, for noen ganger står det kanskje at man må gi beskjed om noe. For eksempel kan det ofte stå dette i en invitasjon. Gi beskjed om barnet ditt har noen allergier eller lignende. Hvis barnet ditt ikke har det, så trenger du ikke å skrive noe. Hvis barnet ditt har det, så husk å skrive det. Da kan du for eksempel skrive «Han har cøliaki. Hvis dere skal servere noe med gluten i, så si gjerne ifra til meg. Vi sender i så fall med ham et alternativ». Jeg synes det er fint å i hvert fall tilby seg å hjelpe til med tilrettelegginger som dette. Det gjelder uansett om det er allergi eller matvaner knyttet til en religion. Ofte får du som svar at vertene, altså de som har invitert, ordner dette selv, men ikke alltid. Husk, de som arrangerer en bursdag har ofte mer enn nok å tenke på. Sånn, nå har du sett hvordan man svarer på invitasjon til en barnebursdag. Jeg legger ved et par andre tekster i beskrivelsen under denne videoen, sånn at du kan se andre gode eksempler på svar. Og du, hvis du skal ta norskprøven, så anbefaler jeg deg å se denne filmen. Her viser jeg en enkel, liten feil som kan ødelegge ganske mye for deg som skal ta skriveprøven på A2-B1. Heldigvis er feilen enkel å unngå, så se denne filmen hvis du skal ta skriveprøven.